Hei og velkommen til adventskalender for menighetene i Senja kommune. Hver dag vil en person fra en av bygdene i Senja åpne dagens luke. Og hver dag vil du få møte en person vi hører om i forbindelse med juleevangeliet i Bibelen. I dag drar vi til Torsken menighet, hvor vi får hjelp til å åpne dagens luke. Mitt navn er Ruth Hansen. Jeg bor på Meby. I dag skal vi åpne luke nummer 6. I dag skal vi møte profeten Mika, som levde 700 år før Jesus ble født. Også han så inn i Guds hemmeligheter. Jeg opplever mange ganger at Gud taler til meg. Det er et stort ansvar. Jeg må vite at det er Gud selv som har fortalt det til meg, og ikke noe jeg selv finner på. Og denne gangen er jeg helt sikker. Betlehem. Navnet Betlehem ble hvisket til meg. Fra denne byen skal det komme en stor hersker. Betlehem. Denne usle lille byen kan jo knapt kalles en by. En hersker skal vel egentlig komme fra Jerusalem. Og jeg så en ung kvinne som skal føde. Og jeg sier det høyt og tydelig. Dette er ikke noe jeg selv har funnet på. Og barnet skal være fred. Andre bruker ord som Messias, fredsfyrste og veldig Gud. Ingen har ventet på et lite barn. Mitt folk har ventet på en stor og mektig hersker som kan samle folket og lede. En stor og mektig hersker. Men i Betlehem skal en kvinne føde et barn som skal stå fram i Guds kraft. En dag. Men hvem vil tro et lite barn? Det var dagens person. Nå er jeg spent på hvem vi får møte i morgen. Og hvem skal åpne luka i kalenderen? Jeg håper du vil være med oss i morgen igjen. Velkommen tilbake.